Adam. Nå er vi i level 4, og vi må slå Sorg og alle vennene hans. Når jeg tørste å ta brannhagen, og så er det soppi med sopp, hirsch, det kommer noen dukk, da, laseren, fullsåret, fullt treffer blød tyske svin. Nå tar vi ned til hvem blir hitte. Taram. De her lager en sketsj som jeg ikke får være med på, fordi jeg... Fordi jeg ser ut som jeg gjør. Det er fordi jeg ser ut. Du kan ikke ha med sånne mennesker som han. Random! Hva slags sketsj er det her da? Det er en slags stand-up-sketsj, kan du si. Forskjellige krydre i en restaurant, hvor vi da alltid har salt og pepper, som alltid er de overlegne, som uansett hva du skal lage, så bruker du salt og pepper. Og de andre krydderne blir jo veldig da sjalu da, selvfølgelig. Safran, for eksempel. Hvilket krydder man aldri bruker? Safran? Nei, et annet. Rosmarin, det høres fint ut. Ja, men det er rosmarin, har du noen vært ute av skapet? Jeg har ikke kommet ut av skapet ennå, jeg. Jeg falt ut en gang. Jeg var håpet på å bli... Og så satt de meg inn igjen. Feil vei. Skal du kjøpe meg i det hele tatt? Hva faen jeg bruker meg rosmarin til, liksom? Jeg er bedre enn alle dere til sammen. Hvem er du, da? Jeg er 5 spice. Jeg er 5 krydder i ett. Har du noen vært ute av skapet? Nei. Random.